Til de norske noobs. I dag spiller jeg med Pokémon Emerald Randomizer Nuzlocke. Og ja, da vi i gang. Og vi skal ta på, eller ja, slåss mot henne her. Nemlig Roxanne. Og hun er Rock-type gym og har en del Pokémoner. Og vi har Bernt, Per, Snakey og Arne, som jeg har trent opp til level 15, som dere får se på i begynnelsen av videoen, så dere skjønner at jeg ikke jokser. Men der så har jeg også hoppet over noen, for jeg tenkte ikke på at jeg kunne recorde det. Og i denne gymmen så starter vi med Arne, så han skal få litt experience. Og så på selve gymlederen så bruker vi også Arne, tror jeg. For det er Arne som kommer til å funke best, på grunn av hans revenge. Ja, for vi har ikke noen andre super effektive moves på Bernt ennå da. Vi har ikke noen Voltagen eller noe sånt, så det har vi ikke fått. Så da bruker vi, da får Arne en del trening i dag da. Og jeg glemte at Pokémon var random, selvfølgelig er de det. That's kind of bad. Trener Pokémon er jo random da. Nei, Arne. Jeg rekker det. Yes. Vi fikk gila opp Arne. Hadde han dødd, sa han. Det hadde ikke vært noe koselig. Men ja, da får vi se om vi kan få trent opp alle litt mer. Siden Pokémon er random. Oh nei, double battle. That's not good. Hvorfor er det poison types plutselig? Pursuit, Weezing og Psybeam. Weezing er den største trusselen her. Så og så ble jeg ringt på Skype. Jeg setter Skype på opptatt fra koblet da. Sånn. Og så pursuiter vi Ivysaur og Psybeam og Ivysaur. Er bare ikke så viktig enda. Arne levela. Den lever. Og så Revenge Win og Confusion. Nei, Confusion blir kanskje ikke brukt, men den døde uansett. Og så gjør vi det samme på den. Og nå leveler nå kanskje Per opp? Nei. Det er bare Arne som har level 16 så langt. Sorry for at PC-en bråker altså, men jeg tror det er varmt det etter at jeg har kjøpt den PC-en her. At den bråker til og med mer enn den jeg hadde før da. Så, men nå blir det snart ny, det lover jeg dere. Foreldrene mine til og med er veldig innstillt på å kjøpe en ny. Så ja, det var det om det. Så skifter vi ut Per, som skal cyber med den gulpinnen til døde. Roselia, da steier vi inn. Og så cyber vi min en gang. Nei, den healer med potionen. Åh, hei. What for? That's not good. That's not good.
Per. Per. Go for it, Bernd. Tackle it. Tackle Bernd. Nei, jeg kan ikke holde Bernt inn i denne kampen. Gå sneaky. Nei. Jeg som hadde gledet meg til en Claydol. Huff av meg. Bra at du vant sneaky. Men jeg hadde gledet meg til en Claydol. Ja, det ble ikke Claydol denne gangen der. Jeg er glad den ikke kan poison oss siden vi er paralyzed. What? Det er den lengste rikken med paralyzation jeg har møtt på noen gang. Men da har vi slått gymlederen alle sammen, så da får vi stone badge, og ja, nå på 39, som er stealth rock. Stealth rock er sånn at hvis du kaster ut noen steiner, og hver gang en ny Pokémon blir kastet ut i kampen, så blir de skadet litt liv, og det kan være bra på, i spesielt generasjon 5, på Pokémon som har en ability som heter Sturdy, som gjør at hvis du dreper dem egentlig på første hit, så overlever de med ett. Holdt jeg på å si, som man sier i Minecraft, men et hitpoint. Har jeg fanget noe inne i hula? Tror ikke det. Jeg har ikke kjempet mot den med A. Jeg glemte det. Per her. Vi må deposite Per. Per er død, han. Kom igjen, Per. Inn med deg. Name. Death. E-A-T-H. Death. Box. Jeg må bare kalle den på engelsk. Det er mye kulere. Sånn. Så må dessverre Per her. Da tar vi vekk Quicklon. Move. Plasser. Withdraw. Nei, nå tok jeg den inn i teamet igjen. Ja, det er jo ikke så mye med den Quicklon. Holder på teamet vårt er raskt fra før, så vi kan sikkert fjerne den der en gang. Så da er vi allerede en Pokémon ned. Eller to. Vi har allerede klart å miste to Pokémoner. That's something I don't like. Så, men da må vi, skal vi se, la oss komme oss rundt her. Og så bort her. Masse jævla løvdisks. Som jeg har i en annen playthrough av dette spillet, her, så møter jeg på masse løvdisk, så prøver jeg å bruke en løvdisk også. Vi skal ha denne pokeballen. Den inneholdt en pokeball. Det var kanskje så veldig, det kan være kanskje ikke så veldig rart da, men. En Celio, Comet Punch. Det var litt dårlig. A Pursuit. Og så avslutter vi med en Revenge. Nei. Nå har han lokket oss til Pursuit, ja. Det er ikke så mye. Der, så vinner vi, og så gir han oss Devon Goods. Og så redder vi han, og nå kan vi seile til Dewford City. Hvor vi egentlig skulle møtte Fighting Gym, men siden dette er en randomizer, så møter vi nok ikke Fighting Pokémons der. Men det skulle vært en Fighting Gym, med en gymleder som heter Brawly. Så da tar vi og gir det her tilbake til han, og så får vi en oppdrag om å levere et brev til Steven, blant annet. Så, og noen greier til en kaptein som heter Stern, må vi levere noe til. Dette er en letter til Steven, og så må vi også levere noe til en person som heter Stern. Så, og nå skal vi komme utenfor, og nå får vi beskjed om en ny professor om at han har funnet en ny ting på PDA-en vår, eller noe da, Pokéneven, som gjør at vi kan ringe ham. Så, nå skal jeg ringe da, han, fyren, i sjefen i Devon Corporation. Sånn, og så, ja, og så bare sier han noe full, og så stikker vi. Hadde. Og nå må vi bare... Jeg møtte jo ikke på noen Pokémoner i den hulen der borte, tror jeg. Nei, det gjorde jeg ikke. Jeg må jo fange en eller annen i den hulen. Og hvis jeg har fanget noen, så bare si fra i kommentarfeltet, og så bare release igjen. Skal vi se hva vi finner. Cyndaquil. Pursuiten. Den kommer ikke til å dø, håper jeg. Yes, bra. Så går vi til bag, og så kaster vi en pokeball på den. Vi bare gjentar den prosessen. Yes, da har vi en Cyndaquil, vet du. Da har vi en fire pokémon. No ice, kaller vi det. Jeg kommer til å kalle den på engelsk, eller noen ganger i hvert fall. No. Mellomrom.
I-E-S. Sånn, no ice. Fordi det har den jo ikke, den er bare sånne streker. Ikke noen som kaller den Chinese, men ja. Ut herfra. Så begynner vi til. Skal vi se. Er det noe her? Ja, det er en Pokeball. Jeg husker ikke hvor items og sånt der, men jeg husker mye av det som skjer i spillet da. Så jeg vet hvor det er Cutter's House og sånt der, så jeg vet ikke helt om vi har vært inne i Cutter's House. Jeg kan vi kanskje sjekke. Åh, for helvede. Skal vi se, vi kan sjekke om vi har vært inne i Cutter's House. Ja, vi har vært inne i The Cutter's House. Nå sier jeg The Cutter's House, hvorfor sier jeg House egentlig? Men ja, da stikker vi til... Åh, der er meg. Hva slags Pokémon vil hun ha, må hun tro. Skal vi se om vi kan drepe henne. Sånn. En Dusclops, den kan vi pursue til. Kom igjen, pursued. Nightshade, nei. Yes, bra. Da leveler vi nok opp til 17, tenker jeg. Så explode. For å... Nei, jeg må bruke Arne. Så revenge in. Nei! Arne! Hvordan kunne du dø? Thunder Raven. Rapton. Sånn at den blir litt skadet hver runde. Twister den. Kom igjen. Kom igjen. Kom igjen, Snakey. Åh, nå må vi deposit en Pokémon til. Åh, herregud. Her begynner å bli ille. Vi må kjøpe noen... ikke potions. Jeg er joks og bruker potions. Jeg fikk lov til å bruke potions lenger. Etter, ja, etter at vi har kommet så langt som vi har kommet nå, så får jeg ikke lov til å bruke potions, men jeg skulle kjøpe noen Pokéballs. 44 stykker, da skulle vi ha nok til å fange en del. Nå må vi da trene det med Cyndaquil. Det kan vi sikkert gjøre når vi kommer til Dewford City. Så la oss komme dit. Det er ikke noe vi må innom først. Nei. Sånn. Så går vi inn her, og så ser vi at han jakter på Pico. Og da må vi ha normal fart. Sånn, så stiller vi oss. Åh, heal, du. Der. Mr. Brian, ja. Og så skal vi si at vi skal til Dewford. Fordi vi har brev til Steven. Og så ja, ja. Ok, I care. Sånn. Og han her gjør som fiskestang. Så vi vet at vi kan fiske. Og det skal vi nå. For å fange, i denne stedet her, så kan vi fange optimalt. Skal vi se, jeg må sjekke om det her også er Route 107. Nei, da kan vi fange optimalt 4 Pokémons på bare liksom dette lille stedet. Så da gjør vi det. Vi go ahead and gjør det med en gang, egentlig. Old Road. Skal vi se om vi får noen app. Nei, men... Fordi hvert område teller jo ikke sant. Og vi burde kanskje registrere den. Nei, det var ikke registreret. Hva var det som er select da? Ja, samme det. Vi kan bare gå inn i baggen vår hver gang. Åh, jeg er litt forkjølet i dag. Men forkjølelse stopper ikke meg, for å si det sånn. Jeg er ikke akkurat veldig redd for forkjølelser. Men hvis du synes jeg sniffer litt for mye i mikrofonen, så ja. Så er det derfor. Skal vi se, kan ikke vi få noen bitnapp nå? Der ja, er Pokémon Sunny Hook. Hvem blir det? Porygon? Den må jeg sjekke opp, for jeg vet ikke om den er bra, og vi kan ikke bruke Arne. Den har Sandstream som ability, det er ikke bra. Det liker jeg ikke. Men la oss bare kaste inn på Snakey. Så vi fanger den jo. Sender vi ved den. Så twister vi den. Og så bruker vi bag og så pokeball. Kom igjen på organ. Der er. Ja, vi skal ikke lese det som står der. Troll kaller vi det for bare. Siden jeg ikke helt vet hvem du er ennå og sånt. Og du kan du troller med, men har skikkelig dårlige stats. Så jeg kommer ikke til å trene den opp i denne episoden. Men da går vi hit, og så fisker vi litt mer.
Ups. Det var ikke meningen. Old Rod der, ja. Jeg er litt trøtt. Oi, jeg er litt stå opp. Måtte stå opp tidlig. Skal spille noen fotballgreier, så... Åh, nei, den klikket stemmen min helt. Er Pokémon on the hook? Hvem blir det? Du-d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 u. Åh! Yes! Med tang. Og vi kan ikke bruke Arne som vanlig. En med tang, det er bra. Du-du-du-du-du-du-du. Åh, jeg elsker Metagross-familien. Bra jeg ikke kommer unna den. Åh, that did a lot. Thunder Wave. Bag. Great Ball, det får vi bruke på deg. Kom igjen. Bag, Pokeball. Kom igjen, vi må fange den her. Jeg må ha den med tang. Jeg må ha med tang. Kom igjen, la meg få den. Ikke dø av dine egne takedowns nå. Kom igjen. Ups. Nå er vi på veldig low health. Nå skulle vi hatt en ghost Pokémon. Da får vi bruke Arne da. Ok, det er siste gang jeg har sjansen til Arne. Ikke drep deg selv med takedown! Fuck. Jeg som hadde opptatt at vi skulle fange den. Ja, ja. Da fikk jeg ikke en med tegn da. Da bare legger vi Arne her sånn at vi ikke glemmer det flere ganger. Arne, du er død. Dessverre. Du og Umbreon. Og Per. Deler samme skjebne. Kom igjen da, jeg vil ha noe på første forsøk eller noe nå. Jeg vil ikke bruke så veldig lang tid. Så derfor speeder jeg opp litt, så jeg er ikke ute rett å bruke så lang god tid, ha så god tid. You're kidding with me. Åh, digg. Nei, ja, det stemmer det. Twist, rap kommer ikke til å drepe den. Da er den på en måte en slags effekt, så håper det hjelper. Vi bare begynner en pokeball win. Yes, you're bra. Den utvikler seg til Flygon, så da kaller vi den for Fly Shit. Nei, bare Fly egentlig. Ja, Fly. Sånn. Så, hvis dere ville at jeg skulle kalle den Flying Shit, synd for dere. Men jeg kommer ikke til å trene noe i denne episoden, så jeg kommer til å trene etter, og så skal jeg liksom vise det på klipp da. Og her er den siste vi kan fange, det blir... En Pretty Freeze Make, wow. Synd. Da stikker vi ut igjen. Skal se om vi hadde veldig uflaks. Vi kunne fått en Weezing som jeg hadde veldig lyst på. Vi kunne fått en Lotad som jeg ikke har lyst på. Den utvikler seg til Ludicolo, jeg vet det, men den er... Jeg vil helst tatt... En Lombre med en gang, Rattata, den er jeg i hvert fall glad vi ikke fikk, da burde vi bedre. Rattata, den er jeg også fortsatt glad vi ikke fikk. Og Pinsir, den vil jeg veldig gjerne hatt, men da går vi ut. Åh, den trener. Hva kommer den til å ha? Åh, shit, jeg må bare nyse. Åh, jeg er litt for kjølet av dag, så. Håper det tåler det. Og så twister vi den. Den er bare level 10. Han skulle egentlig hatt en Magikarp og en Tentacool, tror jeg. Eller bare Magikarp, kanskje. Hvorfor har alle så jævla bra Pokémoner i forhold til meg? Litt artig. Så bare twister vi den igjen. Og så... Heracross. Twister. Twister. Og så twister vi den igjen. Og så er den død. Jeg vet ikke helt om det heter Twisterer, men ja. Ja, registrerte han. Sånn, og så snakker vi med han her. For å trene opp Vaporeon litt da. Eller... Burnt. Det der gjorde jo ingenting. Send det der. Nei, det var feil. What? Ja, han fikk burnet også, ja. Det stemmer det. Vi har denne ability. Kom igjen. Fortsett å bruke Sand Attack.
Reborn again. Tackle. Yes. Whew. Flex. Oh yes, endelig water again. Helping hand, det trenger vi ikke. Det er en del double battles, jeg vet det, men helping hand er ikke nødvendig. Vi får snart book up, og ja. Litt forskjellig, så. Skal vi se, da var det, ja, nå må vi levere brevet til Steven. Jeg pleier alltid å gjøre det først, selv om det kanskje er meningen at vi skal gjøre det etterpå, da. Så, Vaporeon, du har nå fått en mye bedre bruksområde. Hvorfor fikk jeg ikke Pinsir? I stedet for Butterfree. Hvorfor fikk jeg ikke Aggron? Hvorfor fikk jeg ikke det? Svar meg. Hvorfor fikk jeg ikke Whiscash? Her kommer jo alle de jeg vil ha, jo. Ikke lov til det, men liksom, det har kommet masse jeg vil ha. Machoke, kanskje. Ja, jeg vil ha hatt Machoke fordi jeg har fjernet Handler, vil jeg også ha hatt. For jeg har fjernet evolusjons... Nei, sånn trade-evolusjoner, da. Så du trenger ikke lenger trade akkurat her, så jeg vil ha hatt Growlithe også, bare sånn tror jeg det. Men du trenger ikke lenger trade for å, ja. Keknia vil jeg kanskje hatt. Den er bra da nå. Ikke noe stygt om Keknia. Venusaur vil jeg i hvert fall ha, min favoritt-Pokémon. Venusaur, jeg elsker deg. Jeg har brukt den i min første Let's Play av Pokémon Leaf Green, noensinne. Så, Leaf Green var det andre spillet jeg fikk grunn av nå. Everstone, ikke flere vil ha noen til å utvikle seg, som jeg ikke vil. Jeg vil ikke at noen ikke skal utvikle seg. Det er bare dumt. Så ja, da er vi snart i tiden. Vi trenger ikke gå den lange veien tilbake når vi skal tilbake. Shellgob, det hadde vært jævlig bra. Åh, det hadde vært så bra. Ja. Sånn, det her er Steven, og nå får vi Steel Wing, som er hans favoritt move. Sånn, nå tror jeg 6 sekunder, men det er ikke sant, absolutt ikke bra. Men, uansett, ja, jeg har da hatt en ganske bra uke, og ja. Så, jeg skal prøve å bli mer aktiv, men jeg har liksom ikke så mye tid til å være aktiv akkurat nå. Så, ja, da sier vi tusen takk for å se på, og i neste episode så har jeg trent opp, og vi tar på, se. Da skal vi challenge det her gymmen, Duper Gym, med leder som er Bully. Da ser jeg deg, da.